Ja, Eivind Bjørkås, velkommen tilbake. Nå det I gang med kommentering av Sandnes, runde 3. Yes, vi kommet til søndag, og første runde på søndagsmorgen skal spilles nå. Vi har med oss 5 karer som har gjort det best på lørdagen. Det Henrik Abel Larsen, Kristian Vernegaard, Knut Håland, Håkon Kveseth og Peter Lunde. Det stemmer, og dette jo litt av et leaderkarl. Det blir det gøy å følge med på. Mm. Runde 3, hull 1, par 4, 154 meter. Vi har jo pratet om det hullet noen ganger nå. Vi har det, så kanskje vi skal heller prate om det som skjer, og ikke så veldig mye om hullet. Jeg tipper folk har sett de første 4 filmerne, hvis de kommet så langt som å se denne. Så vi kan jo heller se hva Henrik Abel Larsen gjør for en dominante venstrehendsspilleren fra Gjøvik. Ja, og det sier jo litt at han drar fram forehanden sin på det hullet her. Han burde jo absolutt ha dratt frem en backhand. Ja, utvilsomt. Men vi har vært litt inn både før at han er jo foran dominant. Men, ja. Men og at det kanskje ikke så veldig mye å tjene på det hullet her på å liksom gønne 110.000% på første kast. Da. Ja, det er viktig å treffe gapen. Du får uansett ikke toeren her. Da skal du ha veldig, veldig flaks. Riktig. Så bare treffe gapen, spille seg opp til en enkel birdie. Ja, der som Kristian ligger nå helt topp, liksom. Der har du en mulighet, men det er ikke rett derfor heller. Peter går rolig med noe som han tenkte skulle flippe litt, og det gjør han også. Ja, ingen som angriper Eagle her. Nei. Siste mann, Håkon Kveseth, han kaster foran, og den kjempebra, ikke det? Jo, satser på en skip inn. Og den helt amazing! Se på den, der det jo faktisk, altså... Det en liten look der, men det der ikke noe enkel putt. Men han kommer til å runne. Ja, og sjansen for 3 jo veldig stor da, selvfølgelig. Ja, både på en og andre måten. Han må treffe mellom trærne for å sette putten. Mm. Vi får se. Knut så ikke helt hvor disken landet, men han traff et eller annet i hvert fall. Så det Henrik. Oi. Vi får en igjen. Litt tight på den mandoen der, men det gikk bra, tror jeg. Ja. Han dro den litt over der. Jo det. Kristian nå må skredle litt ut og kaste foran. Den ser meget bra ut. Treffer også noen trær, men jo i sirkelområdet. Skummelt. Men det søndagsmorgen, det vindstille, så puttinga på det hullet her ikke så vanskelig som det kan være på ettermiddagen. Nei. Ser som Peter gjorde et greit innspill. Han vil nok helt sikkert ligge litt nærmere, men det funker. Peter en av Norges beste puttere. Ja. Utvilsomt. Snakker om gode puttere, så har vi Håkon Kveseth her. Han legger seg opp til en range hvor han ikke trenger å putte, da, så vi får ikke se det på dette hullet. Nei, han rønner ikke den. Det jo kanskje fornuftig. Det var fornuftig. Så Henrik da, rett i området sirkel, kanskje litt innenforbi vil jeg kanskje tippe. Spretter av curryen. Litt forsiktig på putten sin her. Ja, første hullet da, så det litt sånn, vil jo ikke ta helt av. Apropos, ikke ta helt av, wow, her legger vi så opp. Altså, ja, jeg hadde gjort det samme, så det ikke det. Det er greit å ikke gå på en smell på det første hullet. Ja, veldig, veldig sant. Og Peter misser og ruller faktisk ut i OB, men ruller inn igjen da, så han ligger ikke OB der, men skal putte igjen. Snakker om å jinxe, akkurat sagt at han en av Norges beste puttere. Og ja. Så men det litt sånn sesongen til Peter har vært også da. I hvert fall på dette tidspunktet, uten å røpe for mye om at han ble Norgesmester litt senere på året, ja. Så sleit han litt med puttinga i hele første halvdel av sesongen. Altså. Ja. Og vant vel ingen NC'er før dette. Hva er det Håkon driver og merker opp nå? Er det noe... CTP på andre kastet. Det ser sånn ut. Men det litt gøy da. Ja, det jo det. Det sikkert en premie sponset av Ace Shop. Uten at jeg husker hvordan det var. Så. Ace Shop jo veldig involvert i banen og alt som skjer rundt i hele Stavanger-området. Så det stemmer nok det. Yes, da var hull 1 spilt. Det ble par på Knut og Henrik og Kristian. Og birdie på Håkon, og bogey da for Peter etter litt puttesurr. Ja. Hull 2 har vi pratet om, den var litt early release, nei, sent release fra Håkon. Ja, eventuelt line-up kaste feil da, altså. Ja.
Det så ut som at disken gikk ut der kroppen hans pekte, ja. Men kroppen hans pekte kanskje feil da. Men ja, vi har jo snakket om dette hullet her også. OB på begge sider og i bakkant. Mando til høyre for den lyktestolpa. Og Henrik Abel Larsen kastet jo et meget lekkert kast. Det var kanskje litt kort. Eller lavt da, så det ble litt kort. Ja, og dette er, jeg vil ikke tippe at det er noen av disse som er fornøyde med noe annet enn en birdie look i hvert fall på hullet. Det som Knut drar opp noe rock eller noe fairway driver av noe slag som flytter opp og bare flyter rett frem. Mm. Jeg synes det så rock ut på måten han flippet på i hvert fall, men det er vanskelig å si. Christian kaster... En putter? Det tror jeg også. Flipper og... Jeg er også innenfor godt i besirkling. Kjempekast da, Christian. Hvilken putter er det han dragende? P2, stort sett. Innspill P2 da, mest sannsynlig. Ja, det er det nok. Og Peter er vel, han rocker vel litt wheel og noe påse. Det der er en Rhino. Veldig innspill Rhino da. Ja. Flippa jo ikke, men han fader ikke så mye heller som en ny Rhino gjør da. Men hvis Peter kan kaste Rhino, så tror jeg han gjør det, så han er veldig glad i den disken der. Ja, det funker jo bra. Han ligger innenfor 10 meter og har en god look for birdie. Mm. Og kan pitche seg opp med en forhånd sånn spike-aktig kast. Enkelt. Veldig, ja, veldig effektivt måte å gjøre det på hvis du har det kastet. Så Knut da? Han, apropos putting. Han er vel en av Norges beste puttere, og en av Norges mest aggressive puttere, vil jeg si. Ja, og kanskje en av Norges mest aggressive spillere også. Han, det er ikke veldig ofte han legger seg opp. Nei. Jeg fikk gleden av å spille med han, altså i det Henrik gjør en kjempeputta som vi ikke kan la være ukommentert. Nydelig 12 meter. Ja, helt fantastisk. Nei, jeg fikk... Oi. Dagens første spytt. Og den var... Den skulle du hatt, Peter, for den var... Absolutt, perfekt putt, midt i, og litt uheldig og treffer nok mellom kjettingene og får for stor fart inn i stanga sånn at fisken spretter rett ut igjen. Rett og slett. Nei, det var kjipt å se, og spesielt etter den første puttebommen som Peter har på hull 1, så hadde det vært deilig å fått en birdie nå, bare for å få toget til å forlate stasjonen da, kan du si. Ja, bare jobbe inn den bogen, det er en god med en gang, det er deilig, for da begynner du liksom på nytt på hull 3 da. Ja. Mens Håkon der da tar paret sitt, og Christian er siste mann til å putte etter en nydelig drive som ender med birdie. Stødig. Veldig bra. Nei, vi snakket litt om hvor offensiv Knut var, det var bare det jeg skulle til å si, og jeg fikk gleden av å se han legge seg opp på et hull senere på NCM på Sukkervann i helgen, men da måtte jeg nesten blunke og se om jeg hadde, eller klype meg litt i armen da, for å se om jeg sov, for det, han har ikke vært kjent for å gjøre det så mye tidligere. Han er morsom å se på, og det er klart at aggressive spillere er morsom å se på spillet. Mm. Det kan gå begge veier, men i Knuts tilfelle, i hvert fall i år, så har det gått den riktige veien. Mm. Ja, både fordi det i bunn og grunn er veldig mye kvalitet i det han holder på med, så han kan spille aggressivt. Ja, det er mye mengdetrening, og da er du sikker på at du treffer der du skal treffe, og da går det gjerne bra også. Nemlig. Men i tillegg til at han nok har blitt et år eldre enn det han har vært i fjor, og et år eldre enn det han var over før det, ikke sant? Altså, han spiller jo på seg erfaring her nå, da. Blir eldre. Rett, som oss alle. Christian råparkerer med forhånd. Håkon har lyst til å prøve på det samme. Ser jo bra ut der nå. Det er veldig fint ut. Se gutta da. Her er det to i bullseye til nå, noen høyre. Og her er det jo, for de som kaster backhand på det hullet her, så er det bare å trene inn forhåndkastet. Yes, sir. Det der er jo superaggressivt, og det er jo nydelig utført. Men jeg vil jo si at risikoen der er ganske stor på det kastet. Mye høyere da. Hvis han bare kaster bittegang for lavt, så blir han jo liggende oppi. Ja, du må gå over hodet. Ja, og Peter også har lyst til å legge seg inn på mye bullseye her nå. Det er jo helt vilde tilstander. Er vi 4-5 inn på mye bullseye, siste mann ligger på 1 meter ut forbi. Ja. Det er klasse. Men nå er vi jo så heldige at vi har med oss de som spilte best dagen før da, så det er jo ikke sånn... Og kjempeoverraskende. Det er det jo ikke. Nei. Det er jo ikke det. Så her, det lukter Starframe dette her. Det stinker Starframe hvis vi ikke får noen spytt av sånn som vi gjorde i sted, men det ser bra ut. Ingen problem. Ne. Men det er også en birdie som alle de gutta her er checker av på birdie-kontoen sin før de spiller runder. Ja, det er det. Man skal ha birdie her. Og her er det risting av kjetting og Vernegaard var ikke så interessert i å riste den her. Nei, han
Han nok litt sånn da, nei, jeg vet ikke. Hull 4, par 3, 84 meter. Og det vel ikke noe fokus her. Du må holde disken lavt, eventuelt gå den forehand-ruta som Håkon gikk i forrige runde. Mm. Eventuelt være lefty og gå forehand, men da blir det jo samme som... som righty backhands, så det blåser ofte litt inn fra høyre her, men hvis du kriger deg gjennom alle hindringene, så det jo enkelt da, nei. Man kan ikke bare ha uflaks, nei. Det alltid mer luft enn trær, pleier jeg å si. Mm. Mange av de kastene som ligner på det som Abel Larsen gjorde nå, vil jo blitt stoppet av de trærene da. Og det prøver Christian å unngå ved å kaste over, som mulig nå fordi det kanskje ikke blåser så helt insane, og ligger vel... i sirkelområdet der. Morsom rute. Dette vel gator. Oi. Han fikk ikke tørna den oppover, så den gikk bare rett frem og rett ned i bakken dessverre. Ble både for lav og uten tørn, så da ble det ikke noe særlig til opplegg der. Nei. Knut går også den høye linja. Skal vi se hva han... Oi, ace run. Nei, han er langt oppe og slettet der. Det ikke noe... Nei, virkelig. Han 10 meter til venstre for kurva. Det sånn. Den mer racer, tror jeg. Fordi det blåser inn. Ja, ok. Ja. Men ja. Den var like langt på andre siden som jeg tror de andre var. Han ligger på en 11 meter, ser det sånn. Ja, typer det. Så det blir ikke så... Det ikke så mange som ligger anti-birdie på det hullet her, så vi ser hvordan de klarer å... avslutte. Ja. Håkon med en sånn... en nice-aktig approach, veldig kult det. Peter på 11 meter, som du sa, og... Nydelig. Ja, det er veldig deilig. Det er stødig. Ja, det er rett og slett helt topp. Så da jo Peter tilbake på par. Nei, minus 1. Ja, han har to birdies nå etter den ene bogen på hull 1. 10 meter fra Knut, som chainer ut venstre. Ikke fornøyd med det. Litt sånn annerledes enn Knut pleier å putte. Han pleier å gå mer rett på kurv. Det liksom lumpa han opp kastet sitt i mer enn det han pleier å gjøre. Ja. Christian går rett på, og det betaler seg med en birdie. De var ikke så langt til venstre for kurva som jeg trodde da, tydeligvis. Men ace run synes jeg var å ta litt hardt i, Lars. Det en positiv type. Ja, nei, du har vel aldri vært beskyldt for å være noe annet, har du det? Nei, jeg tror ikke det. Nei, det... Han la seg en drittsekken. Det ikke så mange som tenker på det, nei. Bra opplegg. Hull nummer 5 skal vi videre til nå. Banens... nest korteste hull, tipper jeg. Men mye OB og noe hazard. Men også et hull som gutta er fysen på en birdie på, for å si det sånn da. Ja, dette, du kan ikke gå fra det hullet her uten en birdie. Hvis du i den klassen som de gutta her er. Ja, ja. Så dette her skal være starframe. Så vi ser hvordan de klarer å utføre. Det ikke så mye gin her lenger. Nei. Christian med backhand, P2, treffer stanga, hadde fått poeng i Ace Race. Begge inn forbi bullsite nå, skal vi se. Peter da. Litt lavere, kan skli på grusen. Det er et veldig, veldig fornuftig kast. Ja. Holder det lavt, og hvis man går for tight, så skipper man inn i steinene på venstre siden. Ja, eneste ville vært om du... skipper over det jævlig, men det skjer ikke. Nei. Håkon, samme approach. Da vi vel alle inn forbi bullsite nå. Knut da, kan du matche? Ingen tvil. De gjør det kjedelig å se på, rett og slett. Eventuelt gøy da, ja, det kommer jo an på hvordan den ser det. Det er gøy. Det er gøy å se folk parkere. Selvfølgelig. Men det kan være litt kjedelig når det er såpass oppskriftsmessig som det her da. Det er nok det jeg tenker på. Ja. Men det er kvalitetstegn da. Det er rett og slett bare det. Ja, og så er det jo litt sånn transporthull kanskje. Jeg vet ikke hvordan... Du har jo vært og spilt banen. Ja da. Transporthull, ja. Ja, man må jo snu fordi man skal tilbake og ned igjen der. Ja. Men det er ikke noe at de måtte ha det hullet for at det skal være god flyt. Det er det ikke altså. Nei, jeg ser Vernegaard var ikke interessert å riste nå, eller? Yes, amen. Vi får se. Kanskje han ikke er interessert i dette som... Da var denne Czechish tradition, som de kalte det på... Selv om vi har holdt på med det der i Norge i mange år, føler jeg, men... Ja. Jeg vet altså, Jørgen. Nå blir det spennende å se om Knut er aggressiv på det hullet her. Spillet til nå, de forrige rundene, har jo vært at alle har lagt seg opp kort, for så å spille seg inn til figur for en forholdsvis enkel treer. Mhm. Det er jo ikke det at man må begynne allerede nå
på hull 6 på tredje runda med hele denne runda her og finalen igjen. Det ikke sånn at du nå må begynne å ta en kast. Nei, men, i hvert fall ikke når det så jevnt. Nei, det jo akkurat det. Men det ville jo aldri skade å ha tatt noe kast på andre gutter da. Det gjør det jo ikke. Nei. Eventuelt å vise seg fram som en offensiv, altså jeg går for det i dag gutta, det kan du jo si litt med å spille på den måten da. Ja. Men det ser ikke ut som noen av gutta gjør noe ukonvensjonelt. Peter flipper over da, det... Det var noen understabile greier. Jeg tror det var flaks som treffer noen trær på høyre siden av fairway og tokker tilbake ja. God. Håkon stoler på forhånda si, som han vel har gjort på det hullet her, sånn som jeg husker. Napper til noe voldsomt å få både... Ja, den helt nydelig, den der. Oi. Den helt ekstrem. Det vakkert, men hvor mye tjener han på det? Akkurat det. Han tjener faktisk... Han tjener muligheten til å ha et veldig enkelt layup for birdie. Ja. Men å gå for den der helt hodestups. Ja, idiotisk. Ja, det så Knut hadde litt flaks der. Han lekte litt med Mandon han også. Ja. Det mener å gå for, altså at hvis Håkon skal gå for den putten, det helt tullete. Det ikke noe vits. Men gapen her, Mandor-gapen jo såpass stor at hvis du er komfortabel med kastingen din, så det ikke noe vei for å gå for det. Nei, det ikke det. Det ikke det. Denne her er trubbete. Her må du opp og ståle ned til høyre. Legg merke til at Christian kan stå. Han lå helt inntil... Det som var en... Åh, den ruller! Se på det her da! Var det Roa Fosse som stod der, eller? Sindre? Å være OB der nede er jo krise. Det helt katastrofe, det. Men jeg så, det noe Hazard på ja, høyre siden? Ja, det Hazard på høyre. Nei, det mandolin, ja, tror jeg. Den gule. Ja, fordi det hva heter det for noe? Den oppmerksomme seer så vel at Christian sto med beinene på utsida av den linja og kastet, og det er ikke lov hvis det en OB-linje. Nei. For da det fotfeil. Ja. Men når det en mandolinje, så det lov. Ja. Knut, ikke, jeg ville jo helst vært nærmere deg personlig. Jeg tror ikke Knut bryr seg om det, faktisk. Nei, han setter den. Håkon Rønneren. Han faller av alt for tidlig venstre. Se her da, står Christian, det som OB på et annet hull. Ja, det ikke OB på det hullet her, nei. Men det ser jo ikke ut som at det kan være OB på det hullet i og med at han stod der. Nei, jeg har nok sjekket caddy-boka og finnet ut at... Dette hullet, området, ikke OB for hull 6. Riktig. Og en god grunn til å alltid ha med seg caddy-boka, enten digitalt eller fysisk, er at man havner på steder man aldri tror man skal havne. Ja. Sånn er det bare. Ja. Oi, Peter legger seg opp og holder på å skli på den eneste utfordringen som egentlig er i veien her, men det tror jeg gikk bra. Så er Håkon da som må rydde opp etter at han gikk for den litt håpløse langputten. Ja. Det er jo, Håkon er jo også en god putter, og det er jo, vi har jo pratet om det tidligere, men fordelen med å være god til å putte, er at du kan runne disse her litt lange, tricky forsøkene. Og ikke trenger å føle deg dårlig for at du la deg opp. Altså noen ganger så kan du spille med deg litt sånn passivitet ved å legge seg opp. Man kan si nå at det, sånn Peter, ja nå Peter la seg vel opp for par da, hvis jeg husker riktig. Ja. Men uansett da, altså når du legger deg opp og bare tar neste kast enkelt, så føles det litt dårligere enn å runne og så sette returen. Da kan du ta med deg litt positivitet inn i neste hull, ja. og sånne ting. Og det er en fordel, altså man skal ikke kimse av det, selv om det nok, kanskje, for noen høres litt teit ut. Det mentale spillet i disc golf er viktig, kan du konkludere med. Både overfor andre, men aller mest overfor seg selv da. At du kan legitimere overfor deg selv valget dine da. Ja. Hull 7, par 3, høydeforskjell minus 8,5 meter og kun 53 meter langt, men det er jo en skog du skal gjennom. Det er en skog du skal gjennom, altså. Mange veier og mange måter å gjøre det her på. Du har små forehand-flicks for både høyre og venstre hente, du har overheads, du har vanlig backhand som turner eller fader, altså alle mulige kast. Og her var det jo et veldig rart kast fra Håkon en tidligere runde. Ja, hvor han sklei. Han gjør det samme igjen, så får vi se hvordan han... Ja, det tommel. Det ser veldig bra ut. Der, ja, han er glad altså. En liten referanse til det som skjedde sist, den der julingen der, eller? Ja, jeg skal ikke se bort fra det. Ja. Så har du jo jumpput selvfølgelig kan du gjøre, det gjør Knut. Ja. Knut er jo, han jumpputter veldig, veldig langt. Veldig. Det er han og Olav Odin Stakland som er de råeste jumpputterne. Tommel fra Peter. Det så ikke noe hyggelig ut. Det gjorde ikke det, altså. Det er jo uansett hvor bra du treffer,
så vil det være ganske stor grad av risiko fordi det er tett her liksom. Ja, så det er vel litt det vi har sagt før også, at det, du prøver å treffe linja di, og så krysser du fingrene for at det, ja, du smider de trærne du må smide. Kristian prøver seg, og det var en godt forsøk. Jeg vet ikke, jeg tror han prøvde å legge seg opp der, tror du ikke? Ja, jeg så på det som en sånn halvveis run, halvveis legge seg opp på en måte, at i beste fall så går han i, men... Nydelig putt fra Knut. Veldig deilig. Lavt og fint. Det som han arvet håndklet til faren sin. Det håndklet, du mener det han ikke har vasket på sikkert 10 år? Det går nok i arv. Ja, kanskje. Vakkert. Ja, den synes jeg var helt, den var helt fantastisk. Der var det ingen tvil. Nei. Og her er det jo, det var ikke noen store smeller på det hullet her. Nei, det var ikke det. To par og tre birdie, det må være godkjent. Ja, stemmer. De to siste er Peter og Christian med par, og så birdie på de tre første. Ja. Hull 8, par 3, høydeforskjell minus 5 meter, 113 meter. Og dette går jo litt parallelt med forrige hull. Mhm. Og her er det jo også forholdsvis tight, og får du en birdie her, så skal du være meget fornøyd. Ja, da er du veldig heldig hvis du får birdien her, rett og slett. Det er en super tight gap der, som Henrik viser hvordan man skal treffe. Men det holder jo ikke bare å treffe den, altså du må gå kjempe langt, og så til venstre på slutten da. Ja, jeg tror det de fleste konsentrerer seg om her er å bare treffe gapen, komme seg langt nok ned i fairway, til at du får en enkel par. Ja, sånn som Håkon viser der da. Han bør ha paret sitt derfra og inn, men det er på ingen måte sikkert at han får det altså. Nei. Knut går jo rett i hovedet dessverre. Det var et veldig bra forsøk. Det var det. Og det var et forsøk som kunne gått helt inn, men da må du spille tight både på OB'en og den mandoen som du ser til venstre der. Ja. Peter litt samme approachen, går tidlig ut venstre, men er heldig å treffe noe. Gikk nok off for birdien, Peter, tror jeg. Det er kun den ene linje her på det hullet? Det er bare det. Ja. Christian husker jeg å argumenterte sterkt for valget av å kaste putter på dette hullet her, bare for å treffe gapen, så han spiller liksom helt, altså det beste han kan få er tre på det hullet her, sånn som han spiller det. Ja. Det vet jeg strategien sin da, fordi vi diskuterte det på forhånd. Og har fortsatt muligheten, men må putte veldig bra. Det er to stykker i gruppa som gikk for birdie-spillet. Ja. Resten la seg opp til en treer. Og det der, Peter, det holder ikke. Ja, nei, det er jo de to gutta som sist var juniorer av disse på kortet her, da. Ja, litt. Uten at vi skal legge for mye i det, de er jo de to mest, altså, de er de mest vinnende på dette kortet også. Ja. Altså, de har flest Norgescup og NM-seiere. Så det er ikke noe å... nå ble jeg litt usikker på ratioen mellom Knut og Håkon. De er kanskje sånn cirka det samme på antall NC-seiere. Jeg kan ikke all statistikk. Dere får ringe Håvard Frøysa hvis dere vil ha statistikk på alt. Han svarer. Nummeren sitt er... Nei. Good. Og i tillegg så er det jo litt sånn, du kan ikke rønne putten fra 20 meter og bare håpe på det beste her, for da går du OB. Ja. Hvis du bommer. Så du vil gjerne ligge litt nærme. Christian ligger nærme nok da, at han kan gå foran. Det blir litt forsiktig. Det er nok den OB-en i bakhånd som lurer litt i bakhodet der. Det er nok det. Håkon da har et godt innspill og får paret sitt. Og Knut fikk han putte derfra. Ja. Ja, han gikk jo OB. Så han bomma ikke mandoen, nei. Jeg trodde han gjorde det fra 10, men uten at jeg sa det, tror jeg, men det var det jeg trodde. Men da gikk han OB bare den der, da. Ja, redda stjeren sin. Det er en deilig 3P, det. Jeg er litt nysgjerrig på den som ligger på CTP-en på hullet. Ja. Det var ikke Valen Håland. Men. Da skal vi inn i hull nummer 9, siste på denne front 9 av hull 3. Nei, ja, runde 3. Det er vanskelig med sånne ting, altså. Det blir mye tall. Ja, men alle skjønner hva jeg snakker om. Ja. Hull 9, par 3, 96 meter. Og dette her er birdie mat for den gruppa her. Ja. Og Håkon går heisen over skogen. Kjempeaggressiv og kul linje. Og det peier seg vel egentlig ganske bra det. Vi kommer an på om man har et tre som står i veien da, men... Det funker greit.
Knut velger ruta rett frem, slipper han litt mye heis, sånn at han ikke får flyten bort i kurven. Ja. Og har ikke noen sjans på birdie der, men skal ikke noen klare å redde par derfra, tror jeg. Det kanskje vanskeligere enn det ser ut som det hullet her. Det vanskeligere enn det ser ut som. Ja, det lengre enn du tror. Ja. Tror jeg. Så, ja. 96 meter da. Ja, jo, det 96 meter. Så det jo, men ville du, tenker du her at det bare pitcher seg bort med en midrange, liksom? For det det ikke. Nei. Du ser Peter også kaster driver. Ja. Så teknikaliteten, nei, hva heter det, blir feil, men altså hva? Du skal kaste rett frem da, og det ofte et av de vanskeligste kastene i disc golf. Akkurat det, og du, lengden gjør at du også må gjøre det med en driver, nesten. Ja. Og det gjør at å treffe gapen litt vanskeligere enn hvis du bare kunne kaste en midrange da. Ja. Kristian, ja, går over. Jeg ser at jeg må trekke tilbake at de fleste vil ha en, de vil nok ha en birdie, men hullet spilles nok vanskeligere ut enn det ser ut som på film. Ja, det tipper jeg nok også. Men vi har jo vært litt tid på det på de tidligere rundene, at hvis du ikke gjør en super blunder på driveren, ja, eller på driven, så er det veldig enkelt å få paret sitt. Fordi ja, du kan bare gå foran, og så blir du liggende rett bak. Ja. Vernegaard har ikke noe enkel... Det var nesten. Det var bra forsøk. Han hadde vært veldig kul hvis han hadde suttet. Han var på gang til å forklare meg dette her etternavn. Ja, etter den lille fadesen på siste runde. Etternavn-gate, ja. Ja, etternavn-gate. Ja. Den er spennende, den. Nei, det er bare å spørre. Det er jo alltid greit å ha noe å snakke med folk om på en runde. Og i det Håkon setter birdien sin meget pent da. Ja. Men det jeg skal si, det er jo alltid greit å ha litt sånn small talk man kan prate med folk om på en runde. Så ja, hvis dere vil ha liksom etternavn-gate på Christian Hansen, som plutselig ble Christian Vernegaard, i det han gifta seg med fru Åsbakk, hvem skjønner det? Hvem skjønner det? Nei, det må dere bare spørre dem om. Eller send en melding på Facebook, det er jo også hyggelig. Ja, det er alltid gøy med litt leven. Ja. Da var vi i mål med front nine. De klarte seg ganske bra. Det ble en birdie og resten par. Riktig. Og masse birdies på den front nine her da. Virkelig. Og back nine ser ut som det kommer til å bli spennende. Henrik på minus 10. Og hvem var det som lå på andre? Jeg skal ikke si jeg husker det. Men jeg kan repetere det før vi går inn på video nummer 2. Altså back nine. Men først vil jeg bare ha litt kaffe. Har du lagd noe til meg, eller? Kaffe er klart, så da ses vi om få straks. Ah, så digg, ass! Back nine. Ja, det blir bra. Ha det godt. Hei.